Gransking til å sette det kjiprin og en annen lot eller en teori. Her du rønner å få svar på spurningar. Du spørst hva det så som det og hva det som gjør at det som det til at kanna imsa loter hva for prosesser det for jøknon. At kanna og få svar på at tar spurningar til vil ha svar på. Jeg fikk omgang denne Yvirskegg. Jeg vil så finne et lekkert, velgrøyt Yvirskegg som kladde med mot anlitt og min ei og som folk bare hukte inn med og sier wow, det et flott Yvirskegg og med over en reisende flottar. Så det var faktisk det som fikk meg til at granska Yvirskegg, ja. Og innenfor jeg sett meg så det fyrir at for å granska bioverleie i fargen og her fyrir jeg granska regn, men det var ikke rett stått litt. Men helt vist mitt største prosjekt var prosjekt Eli.